God kamp. Takk for deg. God kamp. Lykke til. Det må nå bli. Ja, prøv. Nå blir det å trene litt. Prøver å smile. Merk det fjør. Ja, nesten da. Så går vi ikke, da. Nei. Hun visste det kunne ikke være en Thomas, for at nå har jeg kjørt seg fort opp en dag. Da var det vært. Sinske. Og de store her i kreppet, ja. Det var tida. Det var godt tid, tror jeg, i dag tidlig. Ja. Nå knipper det godt. Tror jeg da var skuffa, da. Jeg burde. Tror jeg da var skuffa. Ja, da. Mamma må løpe jobb, da. Nei. Det er så viktig. Stein til vinde. Lykke til vår ro. Takk for mye. Takk for mye. Har du en hingsmil i føtten, du? Å, oh, yes. Hvor gammel er vatten? Er det høy? Tidig siden vi premierte på beste kostyme. Og mine nesen her nå blir det ser beste her. Jeg var ikke kjempe her for å være ikke med Østtyskland, men Østtyskland er til Jørgen Hingsten. På Sofibaret. De kjemper? De kjemper, ja. Han kjørte galler på den. Ikke hørt. Hvorfor sa han? Han har ikke. Det driver ikke meg slutt med det. Fartig? Vi får den der. Femte dagen? Ja. Ja, jeg tror det. Og så på fullslokken. Og ikke dusje på 6 måneder, så at vi er under litt i jord og tenke. Det er 6 måneder på 90 måneder, ikke da? Det skal vi kjøpe bort på. 28. Jeg liker meg som mer kose. Det er 6 år da, men. Kose meg med drikke, jeg kjenner jo drikke med snill. Bortkastet øde. Ja, egentlig. Har ikke 8 måneder på bort. Det er altså noe kose til meg, men. Jeg liker det over dem, jeg. Det er liten. Ja, du skal ikke brygge deg selv, altså. Så har du ikke noe lyk. Jeg tror det kommer ikke bli det. Nesten 50. Det er en bygd her. 50 liter koster. 140. Ja, det er 50 liter nå. Bygger så. Det er mye sterkere, da. Ja, ja, men altså. Det er en bok, eller? 160, ja. Den som har smaket det lomme over der. Jeg har ikke smakt det skikere, det. Som det er det der som den skulle lukke om en by. Nei, den. Det er der, for å prøve at det er helt vanlig. Nei, det er lomme. Det er brygge av lomme. Du får kjøpe det på, og ekstra med. Ja, det er det. Hva er det? Kjell salg? Ekstra. Åh, på hovedekstra på der? Ja, men. Nå har jeg søkt over 70 kroner for en flaske. Det er ikke så mye prosent, det er gøy. Det er 4 dager. 100% med øl, så er det. Nå er det ikke lov til sølgen her, som du vet. Det er 4,7. Ja, 4,7. 35. 75. I Ungarn så var det vin og brennvin på bensinstasjonen. Ja. Det var slik i Puerto Rico nå. Ja. Det var. 28. Gjorde det kanskje 40 kroner, så det er kort. 43. 47 rest. Hva er det da? 41, 46.
6 Salt. Ja. Sjukdom. 187 vänner. Gjest.
vom Finanzamt. Game shot and the match. Stand the rock. Yeah.